Et medlem av en livstruende skadd på Ullevål sykehus etter et skudd. At det kan bryte ut i direkte krig mellom de rivaliserende motorsykkelklubbene fra MC-klubbene av oppgjøret. Den kraftige eksplosjonen utslettet bokstavlig talt lokalene til klubben. Det var alt kommet, og de kommer veldig sterkt. Politiet er nå i alarmberedskap. Rockerkrigen i Danmark er tilsyneladende blusset opp igjen. Høy som faen og hitte high notes som inn i Ripperton. Har en bananklass i kikkerten. Spar meg den snippeten jeg hadde sagt ifra hvis jeg digget den. Digger bare skiver, jeg ser etter slike loops. Jeg føler kun meg selv og jeg er nede med Mikke Flus. Kall meg ved min titel, det skjer ikke at vi blir dus. Du har i kjeften som en snus, men ender opp med det blues. Deler alltid likt, men du vet vel at jeg er fus. Du er på glatt isen som grus. Impossible er å hindre meg fra ha et tomt krus. Dum kis, stort glis, dyp ro som Confucius. Man kall meg Julius, for det mitt navn. Jeg lever som en ap og en romer, helt uten skam. Et sjeldent eksemplar som jeg var en orangotang. Lager slager i gang på gang, så hvordan faen går det an, mann? Yeah, that's how we do, baby. Yeah, yeah, that's how we do, baby. Fuck med oss, du får det blues, baby. Yeah, du får noe. Oh, yeah. Henger ut i hula som Pythagoras. Er du grådig, mister du det gjennom bunnen av ditt glass. Min svenske chummy Jonathan, men det er ikke Abidas. Veldig sjelden kjøpte Norge rocker Adidas. Min indre klokke, nøyaktig som en dingle. Jeg mekker mat, du blir spist som en kringle. Tror de er kul, men fuck, de er pingle. Damene deres møtte meg og buff, så ble de single. Preker med folk som John Nash. Anvender metode, det er sånn jeg får cash. Du er like karismatisk som en bash. Mens jeg sjekker kabber mellom magadir og Marrakesh. MC Magnus, se de store linjene. Du var på fest med deg, var det ingen som ville mingle med. Jeg kan en ting og tre om hvordan verden fungerer. PhD, livets skole, det er der jeg studerer, bitch. Yeah, er det som skjer, baby? Yeah, yeah, det er det som skjer, baby. Køber MC, meg og Peter B, baby. Det er det som skjer, og du vet. Jeg kommer løpende på isbjørnepoter. Anker ryggen og kan uden pis nå de største troner. Sender de her børn i skoler, husk at spise før lektioner. Dumper dem på vejen, håber ikke at bildøren slår dig. Må du hygge dig, føler folk de vælter rundt på stylter. Ser snart flere af dem i København end stjålne cykler. Min OP Andersen er lige ud at komme. Fryser kunstnertyper ender med at vride deres underhyler. I fem år havde min daglige gang i et af Hells Angels klubhuse. Jeg lærte at lave penge på alt. Vi festede igennem med forretningsfolk og samfundsspidser i en sky af k***.